Da har vi en ny motor her, og isolasjonsteste og lavomsteste. Ny er vel å ta litt hardt i. Det er en gammel Nebb-motor. Norsk elektrisk Brown Bowery. Nebb ble vel stiftet i 1870-tallet. Men ikke fengsle meg hvis det er feil. Dette er en motor jeg fant i låven på gården vår. Tydeligvis blitt brukt til noe trearbeid. Den her er jo delta-koblet, som du ser. Ikke stjernekoblet. Gammel kabel på den. Har en driftsspenning på maks 380 volt. Der. Jeg har snudd motoren for å lett komme til å få testet den. Bruker som sist flukmeteret mitt. Fluk 1507, isolasjonstesteren. Setter den røde måleledningen over i om-posisjon. Meteret på om. Kortslutter måleledningene, nullstiller de, holder inn av den blå, den viser bare strekkeren. Trykketest, ser at de er nullet ut. Begynner med å finne første vikling. Jeg har ikke datablad på den motoren her, så jeg vet ikke hvor mange ohm viklingene skal ligge på, men jeg kommer til å kun se etter at det ikke er stor variasjon på avlesningen mellom viklingene, og at det ligger lavt og ikke noe sånn unormalt høy avlesning. Trykker på test. Det der var ikke noe vikling. Det er vikling, men de hadde ikke kontakt. Så. 10,96. 11,24, det kan være i målekabel, og det kan være belegg på kontakten her. Dette er en motor som har stått i mange, mange år inni en låve. 11,73. Så det er ikke noen stor variasjon mellom viklingene, så det er grei. Og så kobler jeg motoren i stjernepannen. For å finne et godt punkt på chassiset til å isolasjonsteste, så du vet du har god kontakt på chassiset. Her tror jeg har bra kontakt her. Jeg ser metall på
ikke bare lakk igjen her. Så ommåler jeg mellom jordingspunktet, T-koblingspunktet. Her ser jeg at det er veldig god kontakt. Kunne ha koblet på her og målt mellom her og her fra megge. Men jeg synes det alltid er ålreit å koble på et annet punkt. Ikke i nærheten av T-koblingen til viklingen. Sikkert ingenting å si, men det er bare en vane. Setter kabel over i isolasjonstesting. 1000 volt. Og som en allerede ser, så er jo denne motoren veldig bra. Ikke noe overslag her. Kan gjøre en 1 minutters test, bare for å ha gjort det. Du ser hvordan det er på en bra motor, men ikke noe du behøver når du har så bra avlesning allerede nå. Heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that. I think she's feeling me. Turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease. Bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad. 1 minutt gått. Visste jeg kommer til å ha en avlesning på 11 gigaohm når jeg hadde det på den første. Jeg gidder ikke å ta noe 10 minutters test på denne her. Her er det jo bra isolasjon på viklingene. Det er ingen tvil om det. Det er bra. Selv om det er en gammel motor, så kan motoren være bra. Da har jeg vist deg hvordan avlesningen er på en bra motor, kontra en dårlig motor, sånn som vi testet sist. Håper du klikker liker på videoen, og støtter meg med å abonnere på kanalen min. Det hadde vært supert. Takk.